Hei, hei! Det har blitt 7. desember, og vi skal åpne luke 7 i adventskalenderen vår her i Bibeltanker. Og i går så viste jeg dere en bok. Dette er en oppdatert versjon av En pilegrimsvandring, skrevet av John Bunyan i 1678. Og denne utgaven her, den har fått ny ordlyd fra en Helen Taylor med litt oppdatert språk. Også er han fantastisk illustrert av Joe Sutphin. Når vi bladde i går i boken, så vi bare på innledningen før teksten begynner. Og vi møtte en bildeserie av lille Kristen, som er en liten kanin i denne boken her, som mister mammaen sin, og så bærer hun på en veldig, veldig tung bør. Og den sekken, denne tunge børen, den ser vi følger han gjennom historien. Og han møter en som heter Evangelist, og Evangelist forteller han om at det finnes et himmelsk land, en himmelsk by. Og der bor kongen, og kongens sønn, prinsen, han har gjort noe spesielt for alle folk. Og så blir han kallet til å legge i vei og være på en vandring mot den himmelske byen. Og det er liksom settingen i historien, i fortellingen. Og så møter han mange på veien. Han møter noen som gir hjelp. Han møter noen som kanskje vil lure han bort fra veien. Og så noen ganger så snubler han og faller. Noen ganger blir han trøtt og sliten. Noen ganger så går han seg vill. Andre ganger så oppdager han et eller annet rundt seg eller ved seg som gjør at han kan reise seg og gå videre. Og hele tiden så er det dette kallet fra kongen, fra prinsen, som på en måte drar han videre. Men han har denne børen, han har denne sekken som er tung å bære. Og det kommer til et punkt litt ute i fortellingen, hvor han er ute på en vandring, og så kommer han til det plasset, det stedet der han møter korset for første gang. Og i det, han kommer til korset, og han vet at det var der prinsen døde for alle våre synder, så mister han sekken, eller den faller av han. Den tunge børen blir borte, og han blir klar til å fortsette videre på vandringen. Vandringen blir ikke lettere, og som du ser så er det en lang, lang og tjukk bok igjen. Men i det øyeblikket han får komme til korset, så får han legge børen av seg. Og så blir denne vandringen bedre. Og det er noe av den adventstiden vi er inne i nå som ligner på dette her litt. Vi er på en slags vandring. Denne gangen er det fram mot krybben. Men vi synger i en sang. Fra krybben til korset gikk veien for deg. Og så kan vi tenke oss. Er det så enkelt da? At bare vi kommer fram til korset der Jesus er, så mister vi de tunge børene vi har, og alt blir bra. Og det er ikke det denne boken prøver å fortelle i det hele tatt. Men gjennom fortelling og gjennom fantasi, så vekkes og næres kanskje en lengsel i oss og noen spørsmål. Og kanskje sånne bildefortellinger som dette kan få oss til å stille spørsmålet, Er det virkelig sånn? Er det virkelig sant? At hvis jeg kommer frem til korset, så kan jeg få lov til å legge fra meg noe av det tunge som jeg går og bærer på. Og så kan sånne fortellinger minne oss på og hjelpe oss gjennom dette livet. Jesus sier noe om akkurat dette i Matteus 11, 28. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ha en fin, fin dag, og en fin, fin adventstid.